4. februar i år går Mats Rolfsen opp på vittneboksen i tinghuset. Ja, det er nytt for meg å vittne på den måten. Da. Så det var jo litt nervepirrende nå, det var det. Han kjenner at pulsen slår hardt. Det var egentlig godt å få sagt fra. Målet hans er å vise hva som har foregått hos den tidligere arbeidsgiveren hans, der han har jobbet i over 3 år. Det som er viktig for meg er liksom at, og som jeg føler kanskje ikke har kommet fram nok i retten, er at det er kynisme. Da. Det er ikke noe, ting er ikke tilfeldig, eller de har ikke prøvd å være ålreite, eller ja, de bruker folk systematisk. Da. Altså mener du at det er ikke det at de bare ikke har skjønt hva de har drevet med, men at de bevisst har drevet rovdrift på folk fordi de kunne? Helt klart. Ikke tvil. Mats er en av de 24 saksøkerne i rettssaken mot omsorgsselskapet Aleris, som ble avsluttet i forrige uke. En sak som har blitt omtalt som en av de viktigste i norsk arbeidslivshistorie. Du hører på Røsla. Jeg heter Ida Gullvik. Og i denne episoden så gir vi deg en kjapp oppsummering av Aleris-saken, og spør hva som egentlig står på spill for Aleris, og for saksøkerne, og for norsk arbeidsliv. Hører du deg selv? Ja, det gjør jeg det. Mm. Tori Årseth er den av journalistene hos oss i Fri Fagbevegelse, som har fulgt den 3 måneder lange rettssaken mellom Aleris Ungplan og BOI og 24 av deres konsulenter. Og det er hun som nå får den litt utakknemlige oppgaven og skulle forklare i 2 setninger hva denne rettssaken egentlig handler om. Den handler om hvorvidt 24 saksøkere skal være klassifisert som arbeidstakere, i stedet for å, ja, sånn som de har vært da, de har vært selvstendige næringsdrivende oppdragstakere. Det er det det handler om i kjernen. Og det høres jo veldig teknisk ut, men det har en god del konsekvenser da, hvordan de er klassifisert. Hvorfor skal jeg og du og liksom alle som ikke jobber i Aleris bry seg om den saken her? Det handler jo om hva arbeidsgivere har lov til å gjøre. Så hvis de får lov til å gjøre dette med de 24, så har de jo lov til å gjøre det med mange flere enn det som er tilfellet i dag. Og det er jo, altså isolert sett så har du jo mange flere rettigheter som arbeidstaker enn det du har som selvstendig næringsdrivende. Så det er jo noe som kan få konsekvenser for ganske mange arbeidsfolk. Det har jo vært en veldig omfattende rettssak. Den begynte i januar og var ferdig i forrige uke. Kan du fortelle litt om hvordan det har vært å være i rettssalen i denne tida? Det har jo vært en blanding av veldig sterke og personlige historier og veldig mye juss. Så det har vært litt sånn begge deler, men veldig spennende å følge. Og det er jo en enormt svær sak, som du sa, nesten 3 måneder i rettssalen og det er nesten 50 stykker som har forklart seg i vittneboksen, og det er over 7000 sider med dokumenter, så de har litt å jobbe med, de som skal dømme i denne saken. Da. Har du klart å sette deg inn i absolutt alle de 7000 sider med dokumenter? Nei. For det, som vi snakket om, så er det her en sak som er, den handler mye om juss, det er litt sånn tekniske detaljer, det kjennes litt sånn tørt, men det som jo har blitt dekt mye i media også, er jo de her historiene som kommer frem under rettssaken. Kan du fortelle litt om hva folk har fortalt fra arbeidshverdagen sin i Aleris? Det varierer jo litt hvordan de har hatt det, fordi de har jobbet på forskjellige boliger. De jobber jo i sånn omsorgsboliger for personer med psykiatriske lidelser og rusproblematikk og lignende. Og noen steder så har de hatt ok ledere og hatt det ganske greit på jobb, selv om de mener at selve den avtalerelasjonen at de har stått som næringsdrivende er feil og at de har tapt på det. Mens andre steder så har de fortalt om en fryktkultur, at det har vært vanskelig å si fra på grunn av at man er redd for å miste vakter. Som selvstendig næringsdrivende så har du jo ikke noe fast. Du kan miste jobben på dagen og du kan miste enkeltvakter, ikke få lov til å jobbe så mye som du trenger for å få nok inntekt. Og ja, det er mange som har fortalt at de har slitt seg ut i et forsøk på å bli oppfattet som greie arbeidstakere, eller ja, oppdragstakere. Er det noen historier som du husker spesielt godt fra rettssaken? Det er jo mange som har fortalt om veldig lange strekk på jobb, at de har stått flere døgn, vært våken, ikke fått sove, og at det har gjort at de har blitt veldig sliten. Og det var det spesielt en som fortalte da at
han hadde en, et nyfødt barn, men når han hadde vært på jobb i flere dager i strekk, så var han så sliten at han klarte ikke å forholde seg til samboeren og barnet sitt. Han, det var best om de ikke var hjemme når han kom hjem, og hvis de var hjemme, så måtte han bare ignorere de og gå og legge seg. Og han klarte ikke, altså selv om han ikke hadde sett dem på flere dager, så klarte han ikke å forholde seg til dem. Det er kanskje særlig det her som skiller seg ut i Aleri-saken. Den handler i utgangspunktet om noe sånn tørt og byråkratisk, altså hvorvidt kontrakten de sier at du er konsulent eller ansatt, og hva det har å si. Men det her ganske sånn tørre utgangspunktet har hatt veldig reelle, menneskelige og gjenkjennbare konsekvenser. Mats forteller for eksempel om de ekstremt lange vaktene han har hatt på jobb, og hva det har gjort med han. Jeg gikk jo stort sett 48 timer vakter, da. Og det allerede hevder at vi på en måte ønsket det selv. Og vi ønsket oss lange vakter. Det stemmer det, liksom. Men vi får også beskjed om at vi må på en måte komme flere vaktønsker, da, for å være prioritert da, på boligen. Eller at vi må jobbe helg for å være prioritert til å få time. Da. Og det, da er jo på en måte friheten borte, da, som jeg ser det. Ja, du har ikke noen større frihet enn du har som arbeidstaker. Da. Var det sånn at du klarte å gå våken liksom, 2-3 døgn i strekk, eller måtte du liksom snike til deg litt søvn underveis? Nei, det vet jo alle at det ikke er mulig. Så det, du snakker ut litt søvn der hvor du følte at det var mulig. Det jeg ofte gjorde var jo bare å legge meg til å sove en stressless, egentlig. Og bare sette den sånn at ja, at ikke folk kom forbi, da. At jeg merket hvis folk prøvde å komme forbi, at jeg våkna. Ja, sånn at ikke beboerne der du jobbet skulle liksom kunne gå forbi uten at du merket det? Yes, så det var en vanlig nattevakt egentlig. Ja. Allereds på sin side hevde jo at vi fikk tilbud om å sove ut dagen etterpå, liksom. Og det gjorde vi jo ikke. Det er ikke noe jeg kjenner meg inn i, liksom. Det hendte jo det altså på dagtid hvis det var for ille, at du på en måte gikk på do og satt klokka på et kvarter og lærte å sove, liksom, for å komme til hekken igjen. Så det var ikke noe ordentlig arbeidshverdag. Liksom. Det er noe som har snakket om det, at de har, liksom, de har sen, eller mener at de har fått liksom, senskader av det å ha jobbet for Aleris, fordi det har vært et sånt kjør. Er det noe du har merket? Ja, jeg tror jeg har nedsatt arbeidskapasitet med meg, altså. På hvilken måte da? Nei, bare at du kjenner på at jeg tåler ikke like mye arbeid som jeg gjorde før. Da. Jeg kan ikke legge ned det samme, altså. Ja, når jeg startet å jobbe for Aleris, så hadde jeg en enorm arbeidskapasitet. Og nå, fortsatt en dag i dag, så sliter jeg liksom med å samle trådene mine. Og jeg kjenner at jeg blir fortsatt stresset før. Det er bedre, men jeg kjenner på det fortsatt. Og så blir jo spørsmålet da, hvorfor sa du ikke nei til det her? Nei, det er jo, du må jo ha jobb da, du må ha penger. Så du bor i fanget etter hvert da. Så i starten så står du liksom på, for du tenker at det er ok. Og at bare jeg blir prioritert nå, så kommer jeg til å få normale vakter etter hvert. Men det kommer jo bare nye krav da. Ja, da blir du på en måte fanget i det. Og så jobber du sammen med andre, da, som synes det er helt normalt å jobbe de timene. Så ja, du blir lurt inn i det, på en måte. Hvordan har ledelsen i Aleris møtt de her påstandene? Det er jo en god del boledere, altså de nærmeste lederne til konsulentene, som har forklart seg, og som sier at de kjenner seg ikke igjen i dette, og at det som hovedregel skulle være mulig å hvile på jobb, og at de ikke kjenner seg igjen i noe fryktkultur, at man ikke ble straffet for å ikke ta vakter. Så ja, de sier jo at de ikke kjenner seg igjen i de beskrivelsene. Det kan være mange positive sider med det å være ansatt som konsulent heller enn fast ansatt. Ifølge en Aleris konsulent som vi snakket med tidligere i år, så kan det for eksempel være en fordel for de som bor på institusjonene der man jobber, fordi konsulenter kan gå lengre vakter på jobb,
og da slipper man for eksempel at det mange vaktskifter i løpet av en dag som kan skape uro og utrygghet for de som bor der. Og for konsulentene selv så kan det også være en fordel å kunne styre arbeidstiden og arbeidsmengden sin selv, jobbe masse når man har lyst til det, og så ha lengre perioder med fri. Og så er det selvfølgelig sånn at arbeidsgiverne også kan tjene på dette. Det er litt mer fleksibelt med konsulenter, og man kan øke og kutte bemanning ettersom man har behov for det. Og så er det en del utgifter også knyttet til det med å ha ansatte heller enn oppdragstakere. Hvordan er det? Har Aleris tjent penger på å ha konsulenter heller enn faste ansatte? Det strides det jo litt om. Saksøkerne sier det, men jo helt klart at det er billigere å ha konsulenter. Og Erik Sandøy, som er administrerende direktør, han sa jo i et intervju med LO Aktuelt høsten 2018 at jo da, kostnadene vil øke når de ansetter flere. Men nå i retten så har da Aleris en advokat sagt at det er kostnadsnøytralt, og grunnen til det er at konsulenthonoraret er høyere enn lønna til de som er ansatt. Så det er, altså, i fjor var det dyrere å ansette folk, i år så er det den samme prisen for konsulenter og fast ansatte. Mm, det stemmer. Har Aleris vært klar over at konsulentene kanskje egentlig burde vært fast ansatt? Det er jo det saksøkernes side mener, at dette er et så åpenbart spørsmål at man kan jo ikke ta feil av det. Aleris sier at rettstilstanden har vært uklar, og at dette er en rettslig avklaring som de ønsker velkommen. Men samtidig så vet vi at det også var en prosess med Skatt Øst, hvor Aleris fikk bok ettersyn. Opprinnelig så det var i 2012. De holdt på i flere år, og de undersøkte blant annet om det var konsulenter som skulle ha vært ansatt. Men da var jo det av skattemessige årsaker, så det hele endte med et forlik mellom Skatteetaten og Aleris våren 2017, hvor de da måtte betale 17 millioner, var det vel, i det man vel antar er arbeidsgiveravgift for konsulentene. Du sier at man antar det, men man vet ikke det helt sikkert? Både Skatteetaten og Aleris har vært veldig tilbakeholdende med å gi ut informasjon om hva det forliket gikk ut på. Men det er i hvert fall... Men Aleris sier i hvert fall selv at den prosessen var noe av bakgrunnen for at de har begynt å ansette og at de har begynt å fase ut konsulenter. Så man kan jo tenke seg at det var en prosess hvor de fikk beskjed om at en del konsulenter var å regne som ansatt. I etterkant av Skatt Øst-forliket så har også Aleris forsøkt å kartlegge hvem som har vært konsulenter og hvem som egentlig skulle hatt status som ansatt. Og denne prosessen har også vært tema i rettssaken. For mange, sånn som Mats, har inntrykk av at Aleris her prøvde å luke ut og bli kvitt de som egentlig skulle hatt en fast stilling. Nei, da fikk de et skjema hvor det sto... Altså forskjellige punkter da, som har du andre oppdragsgivere, har du regnskapsfører. Hvordan valgte du å svare på det, den spørreundersøkelsen da? Nei, da var jeg jo helt ærlig da, og svarte sånn jeg tenkte at ting hadde foregått, og det var jo ikke godt nok. Så det var egentlig der det startet da, og det står jo på toppen av skjemaen her også, klassifisering, oppdragstaker og arbeidstaker. Og da fant jeg ut at jeg ikke kunne være oppdragstaker. Da tenker jeg at da var jeg vel arbeidstaker. Mats fikk ikke flere vakter etter at han fylte ut dette skjemaet. Akkurat dette er litt komplisert, men enkelt forklart så er det altså sånn at hvis du har flere oppdragstakere, hvis du jobber litt hos Aleris og litt hos andre omsorgsselskaper, da er du ikke å regne som fast ansatt. Men hvis du bare har jobb på en plass hos for eksempel Aleris, da kan man argumentere for at du i praksis er som en fast ansatt å regne. Og da kan du kanskje ha krav på en del rettigheter som fast ansatte har. Mats forteller også at de ansatte ble oppfordret til å fakturere hverandre for at det skulle se ut som at de hadde flere oppdragstakere. For da vil du på en måte, ja, da ville skattevesenet være fornøyd. Så vi ble opptatt av som arbeidstakere. Altså, kan du bare forklare hvordan det er sånn helt basic? Hvordan funker det? Altså, du fakturerer en kollega? Ja, hvis du er kollegaen min, da, eller jobber som konsulent på samme boligen, så kunne vi fakturere hverandre. Si 50 000.
for hva som helst. Da. Og så da ser det som jeg har flere oppdragsgiver. Ok, det høres jo veldig pussy ut. Hva tenkte du da du hørte det? Ja, det jo... Jeg gjorde jo ikke det, men jeg tenkte det du tenkte da, at det ikke kunne være lov. Vi har bedt om å få en kommentar fra Aleris, eller Stendi som de nå heter. Og vi har fått et skriftlig tilsvar på e-post. Vi har ikke mulighet til å publisere hele tilsvaret i denne podcast-episoden, men vi skal legge en lenke til hele teksten i episodebeskrivelsen som du kan finne i podcastspilleren din. Ifølge Stendi så stemmer ikke påstandene om at det har vært en fryktkultur i selskapet, og at de ansatte har gått lange vakter som igjen har ført til seinskader. De mener det heller ikke stemmer at de ansatte har blitt oppfordret til å fakturere hverandre. De skriver, «Når det gjelder enkeltpåstandene som fremmes over, så mener vi at de ikke er korrekt. De er godt gjennomgått i retten, og vi mener det er ryddig å holde detaljene i denne saken i rettssalen og ikke i media.» De skriver også at de ikke har sagt at bruk av konsulenter som sådan er dyrere tidligere, men at det i enkelte relasjoner eller faser kan være noe mer kostnader med ansatte. Stendi sier også at de har gode resultater på medarbeiderundersøkelser, og de skriver «Vi ønsker å understreke at 24 saksøkere sier stort sett ensidig negative fremstilling av våres arbeidsplass ikke er representativ for virksomheten våres, sånn som vi kjenner den.» Ifølge Stendi er de glad for at saken nå er grundig gjennomgått i retten, og ser frem til dommen når den kommer. Advokaten til saksøkerne, Kjetil Edvardsen, åpnet sitt sluttinnlegg i rettssaken med å kalle denne saken for fagbevegelsen sin Alta-sak. Og han mener at arbeidsforholdene som konsulentene har stått i, setter det norske arbeidslivet 100 år tilbake i tid. Han mener jo at det dypest sett handler om hvilket arbeidsliv vi skal ha, og da henger dette med at faste ansettelser skal være hovedregelen, det henger sammen med, sånn som vi har vært litt inne på, helse, miljø og sikkerhet. Det er jo sånn at det å stå i arbeid skal være helsefremmende. Det skal ikke bare være helsemessig forsvarlig, det skal være helsefremmende å stå i jobb. Du skal få bedre helse av å stå i jobb enn å ikke gjøre det. Det er grunnregelen i loven. Mens hvis du kan bruke konsulenter, og disse kravene formelt sett ikke gjelder for dem, så vil man jo kunne jobbe sånn at man sliter seg ut. Og normalt sett så er det arbeidsgiver sitt ansvar å påse at ikke arbeidstakerne sliter seg ut og setter de begrensningene. Fordi det er ikke alltid man ser selv, og fordi man anerkjenner at det er en... et misforhold i makt mellom arbeidstaker og arbeidsgiver. Så vet man jo at hvis noen sliter seg ut i ung alder og blir ufør tidlig, så er det jo samfunnet som tar regninga via NAV. Så derfor har man bestemt da, at arbeidsgiver skal påse at arbeidsmiljøet er sånn at man kan stå i jobb til man når pensjonsalder. Så det er jo litt det handler om, og det handler om at folk som står i jobb skal ha trygghet og fritid, hvor man faktisk kan gå hjem og slappe av og vite at man har fri, og at tilværelsen er på en måte ikke prekær. Man trenger ikke å grafse til seg vakter for å ha råd til husleie. Aleris, eller Stendi, som selskapet nå heter, sin advokat, han mener derimot at saksøkerne sine krav er skyhøy, og at det vil ha alvorlige konsekvenser for hele bransjen hvis de vinner frem. Ikke minst for Aleris selv, som da må betale rundt 30 millioner kroner til saksøkerne. De har jo selv sagt at de frykter flere krav. De har vel sagt at det er 600 konsulenter som kan ha krav mot dem. Så de er bekymret for den kostnaden det kan ha hvis alle skal ha 1 million hver i erstatning. Og de er også bekymret fordi, ja, dette er litt teknisk, men måten saksøkerne har utformet sin påstand er at de vil da få, hvis de får medhold, så vil de da få fast jobb, og i tillegg beholde konsulenthonoraret som om det var lønn. Og derfor mener jeg allerede, da vil du få en egen klasse med tidligere konsulenter som har et veldig høyt lønnsnivå fremover i tid også. Hva er potensielt konsekvensene hvis Aleris vinner? Hvis de vinner, så vil det jo være mange som står som arbeidstakere i dag, som vil kunne bli konsulenter, og kanskje det er flere firmaer som vil se seg tjent med å bruke mer konsulenter. Samtidig så
er det ganske tydelig at det vil være en ganske ny rettstilstand hvis Aleris vinner. Det virker som de selv også innser at de kanskje ikke har den beste saken i og med at de har begynt å gå over til ansettelser. Men det får nå tiden vise hva dommerne kommer frem til. Når får vi vite utfallet av den saken her? Dommen er ventet i august. Samtidig så forventer jeg at den kommer til å bli anket, nesten uansett hvordan den dommen blir. Og i verste fall, da, så hvis det går hele veien til Høyesterett, så kan det jo ta 2-3 år. Og Aleris har jo også noen av argumentene de ser hentet fra EU-retten. Så det kan jo også tenkes et scenario der de velger å gå til EFTA-domstolen med dette. Og da kan det ta enda lengre tid. Så det vil nok pågå en stund. Mange år med Aleris-dekning framfor oss, det er kjempefint. Men uansett utfallet av rettssaken, så er Mats fornøyd med å ha fått fortelt si side av historien. Så håper jeg det kommer frem, liksom. Bare hvor piloten er, da. Fra ene til andre, egentlig. Og at det blir tatt på alvor. Du har hørt på Røsla, en podcast fra Fri Fagbevegelse. Jeg heter Ida Gullvik. Musikken vår er laget av David Ashok Rahmani og Hans Kristen Hyrve. Dersom du likte det du hørte, fortell om oss til en venn, eller gå inn og legge inn noen stjerne eller en kommentar på Apple sin podcast-app. Og husk, lytt til Røsla hver uke der du hører på podcastene.